fredag. Bare bevege seg nedover. Thank you.
80 meter. Ser du? Ja, jeg ser noe her. Jeg vet ikke om det er en stein eller om det er rypa. Det er litt sånn spraglatt. Ja, ja, det er rypa. Ja. Du må gå ned igjen, så kommer under henne. Ja. Ryp død er den. Ja. Så du den der? Hæ? Dæven, han steiket den der. Var det lyrypa? Nei, nei, nei. Det var et lyrypa, jeg har jo skått det. Det var en jævla liten svart trost, eller hva jeg tror. Ja, han så akkurat rypelyd. Ja, nei, det der var jo ikke noe rypa. Du burde jo sett det her, altså. Ja, det er det. Hvor fløy?